Man får med seg den døde planten der. Den er veldig vanskelig å drepe, sier dere. Well, jeg har drept den, altså jeg har fått den til liv igjen. Grunnen til at plantene står sånn her er fordi at jeg har teipet dem fast i lampa. Fordi jeg synes synd på den. Du har kanskje vært noen gang du synt i meg før, men du er dama mi nå, ja du er jenta mi nå. So it's your best if you don't know. Du vet som vi vet som vi because we're still Men hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så sto jeg opp og var ikke giret helt tatt, og så sminket jeg meg. Altså det er live på TikTok med masse søte folk som var så snille og hadde masse spørsmål, og vi koste oss skikkelig. Jeg fikk tips om bryn, jeg fikk tips om ting og tang. Jeg skal begynne å ha live oftere på TikTok, så følg meg der. Men i dag så fant jeg fram et veldig gammelt vloggkamera som jeg brukte på kanalen hele tiden før. Legra, Canon Legra Mini eller noe sånt heter det. Og for å kunne ta i bruk det så trengte jeg også et minnekort, og det minnekortet, det fant jeg ikke. Det et sånt bitte litet, og jeg bruker jo ikke det kameraet lenger, så jeg bruker heller ikke de små minnekortene. Så jeg dro fram masse dritt under senga for å prøve å finne det minnekortet, endte jo opp med at jeg måtte gå og kjøpe meg et nyttet. Men under senga så fant jeg fram mange gamle dagbøker. Jeg har jo lest opp fra dagbøker tidligere, men jeg har jo ikke fullført. Det er jo fremdeles masse juicy stuff there, so are you ready? Jeg er ikke det, men jeg tror det blir gøy. Jeg fant jo et gammelt bilde i en av dagbøkene, som så sånn her ut. Vi skulle bruke det her på en sånn innspilling til boka. 20. november 01, der var jeg 8 år gammel. Og så hadde jeg et eller annet greie på munnen, så gjorde jeg bare sånn. Og så skulle jeg fjerne det, og da forsvant blekket på bildet, sånn da. Nei, det gikk det ikke nå da. Hvorfor går det ikke nå da? Skal vi si, prøve på håret mitt da. Her er bare litt av alle dagbøkene jeg skrev som barn, og jeg var et veldig emosjonelt barn, og man ser veldig godt at jeg har ADHD, for å si det sånn. Jeg likte å føre opp ting, sånn, i dag har jeg følt meg sånn, og i dag er det mandag, og jeg måtte ha klokkeslett, og jeg måtte ha liksom alt oppe i høyre hjørne, venstre hjørne. Er det noe jeg var veldig flink til som barn, og som jeg er flink til enda? Og som også er grunnet av ADHD, er når man får en sånn hype for noe, et hyperfokus, som man kaller det, så er det sånn, så legger man all sjela si i det, og sånn var det med meg og dagbøker. Hvis jeg fikk en ny dagbok, så er jeg veldig flink til å skrive sånn en uke, og så slutta jeg. Så jeg kjøpte jo veldig mange dagbøker til slutt. Sånn at jeg ser 22. 23. desember, 24. Ok, så jeg holdt faktisk til mandag 14. januar. Men jeg ser før 14. januar, så var det 8. januar. Så det var liksom en uke der, og så slutta jeg. Så vi kan jo begynne øverst her. Den her husker jeg at jeg fikk fra mamma, og jeg synes ikke den var så fin, fordi jeg ville ha en liten og kul og retro dagbok. Minner. Syden 26.12.07. Oi, oi, oi. Tos. T-O-Z-Z skrev jeg alltid når jeg skulle skrive sånn. Tos. Ok. Det er vel egentlig bare å starte. Vi begynner fra toppen. Fredag 21. desember 2007. Hei. Akkurat nå, med store bokstaver, sitter jeg på toget på vei til pappa. Vi skal feire jul sammen, og den 26. desember skal vi til syden. Gran Canaria, Puerto Rico. Gleder meg masse til det. Jeg fikk åpne 3 pakker av mamma i dag, som jeg kunne trengt på reisen. Denne dagboken, og 3 penner. Et Nintendo DS-spill, og til slutt en datamus. Til pappa har jeg kjøpt sokker, og laget et lys og en kurv. Blæ! Skriften min er ikke så pen nå, siden jeg sitter på toget. Haha, XD. Så du vet det er Guro, min aller... Altså, jeg skriver som om jeg skriver til noen. Så du vet det er Guro som er min aller beste venn i hele store verden. Hehe. Jeg liker en gutt, kalt Julian. Han har jeg møtt på nettet. Men han er dritgrøy mot meg, da. Men jeg får vel sette i gang og spille, da. Så skriver jeg mer i morgen. Tos! Jeg husker denne Julian-karakteren, som både jeg og Guro, min venninne da, vi ble veldig forelsket i han. Han var litt emo, han hadde hår som var sånn svart som gikk ned sånn, og vi bare, han var noen år eldre da. Men jeg tror at det var en fake-profil, og det trodde jeg etter et år cirka. Jeg og Guro snakket med denne her duden, eller om det var en gutt i det hele tatt, vi aner ikke, i flere år. Og jeg husker at jeg alltid fant bildene hans på Google, som var sånn tatt fra sånne der andre sider, og han ble kjempesint når vi sa at dette, du er fake, og lalala. Men så var han så snill mot oss, så vi klarte ikke å slutte å skrive med denne personen, så enda i dag aner ikke hvem det er. Men ok, dagen etterpå. Lørdag 22. desember 2007. Hei,
Nå ligger jeg i senga, og klokka 00:15. Jeg har vært i byen og shoppet, XD. Skjerf, bukse, solbriller til syden. Grisetøfler med store bokstaver og øredobber og kjede til skoleballet. Jeg kjøpte en kjole, en svart lang kjole til ballet. Gleder meg, utropstegn. Men gleder meg mest til sydenturen. Wee, blir gøy, skal bade masse, wee! Ja, jeg har spist to måltider i dag, og det var speilegg. Elsker det. Jeg har også laget en hjemmeside for meg og Guro og Elise. Den heter www.oss3.pixo.com. Ok, jeg har laget hele siden. Stolt. Søndag 23. desember 2007. Hei. Når jeg våkna i dag, satt pappa på det andre rommet og sa jeg skulle komme inn og sette meg. Så vi skihopp. Ikke så veldig gøy akkurat. Haha. Og så noen timer senere reiste jeg og farfar til byen. Der skulle jeg finne meg lue og ring, men fant ingenting. Farfaren min gikk bort for 3 år siden, og han er det eneste familiemedlemmet mitt som har gått bort. Jeg var veldig glad i farfaren min. Vi hadde ikke et så tett bånd, men jeg synes han var veldig kul. Så når vi kom hjem igjen, var internettet borte, og den skal være borte hele romjulen. Hjelp! I morgen er det julaften. Yippie! Gleder meg masse. I dag pyntet jeg og pappa juletre. Det ble ikke så fint som mitt og mamma sitt, men det går bra. Jo, på fredag fikk vi vite at det eldste katten min og Jakob hadde fått nyresvikt. Jeg begynte å gråte så masse. Hvis han slutter å spise, må vi avlive han. Og det vil jeg faen ikke. Har hatt han siden jeg var 3. Men på tirsdag, tror jeg, så får han et spesialfôr. Håper han spiser det. Fordi han spiser bare bløtfôr. Jeg er så glad i han. Åh, jeg husker det så godt. Mandag 24. desember 2007. Hei, nå er det julaften. Woohoo! Jeg så på 3 minutter til Askepott og Reisen til julestjernen. Jeg spiste grøt klokka 13:00, cirka. Godt. Så dro farfar klokka 3, cirka. Så da ble det bare meg og pappa igjen. Pluss Aro og Gunnar. Aro er hunden til pappa, men Gunnar er fuglen til farfar. Han er papegøye. Det jeg fikk var sminke, undertøy og videokamera av pappa. Som jeg skal filme med i syden. Haha, XD. Jeg brukte 5 minutter på å finne ut hvordan jeg skulle skru det på. Vi spiste pinnekjøtt, og jeg fikk julestrømpe fullt med godis av pappa. Vi så på Ace Ventura-film. Den var så bra, så nå venter jeg på pappa. Haha, han er på do, XD. Nå kommer han. Ha det, PS i 2 dager. 2 dager til syden, tos. Jeg skrev så detaljert. Haha, nå kommer han. Tirsdag 25. desember 2007. Hei. Det begynner alltid med hei, punktum. I morgen skal vi til syden, store bokstaver. Kan nesten ikke vente. Jeg må stå opp til 3:30 på natta. Jeg har gått tur med Aro, langt i dag. Jeg ser på Fritjofs jul nå, XD. Kjedelig. Vi spiste skinkesteik til mat i dag, og riskrem med varm bringebærsaus. Nei, jordbærsaus, mente jeg. Jeg spiste bare halve asjetten. Det var så mektig. Flyet går klokka 7, og så innsjekkingen begynner klokka 5. Pappa vekker meg 3:30, for klokka 4 kommer drosja og kjører oss til flyplassen. Hehe, jeg skal ringe mamma klokka 4. Så da er hun våken. Hun legger seg sikkert klokka 5 eller noe. Haha, XD. Jeg har pakket alt jeg trenger, tror jeg. Ja, men nå må jeg gå. Jeg må ringe mommo. Ha det. Jeg tror dette her var den turen hvor jeg ble, om det var matfifta, eller om det var for jeg måtte ha drikkevaksine. Og jeg husker jeg spøy, og jeg måtte løpe ut av Gardermoen for å spy. Så Jesus Christ. Onsdag 26. desember. Hei, nå er jeg i syden. Wow, det er kokvarmt. Vi sto klokka 3:30. Uff, så kom taxien og hentet oss. Og vi kom på Gardermoen 4:30. Så flyet gikk 7. Og innsjekkingen gikk fint. På flyet var det veldig trangt. Det tok 5,5 time. Når vi kom hjem, kom en buss, og vi kjørte bussen fram til hotellet. Når vi kom hjem? Når vi kom fram, skulle det sikkert stå. Så når vi kom på rommet, syntes jeg det var topp, men pappa syntes det var litt lite, kanskje. Hver gang vi har fått rom, får vi bare sånne luksus. Men nå ville han ha litt sånn annerledes. Hatt en fin dag. Pappa var veldig flink til å ta med meg på sånne turer, fordi vi hadde ikke verdens beste forhold, så når vi på en måte hadde ferie sammen, så brukte han ganske mye penger, og han tjente ganske mye penger på den tiden der. Så jeg badet jo ofte i luksus da. Jeg kalte det jo luksus, fordi jeg var oppvokst hjemme hos mamma, hvor ikke ting var luksus i det hele tatt, så at vi leide en bil for eksempel, var jo kjempeluksus for meg. Torsdag 27. desember 2007. Hei. I dag har jeg solet meg og blitt ganske brun. Jeg har fått dusja hos onkel Frode og tante Gitte. Å ja, det er denne turen jeg hadde, husker jeg. Ja, det var ikke da jeg ble dårlig. Har ikke vært så masse å skrive i dag, men PS, vi sto faen meg og ventet 1 time på taxi. Fredag 28. desember. Hei, nå begynner jeg å savne folka hjemme. Mamma pluss kattene. I dag har jeg ikke solet meg, men badet masse med Christian.
Det er enig i fetteren min. Jeg har kjøpt meg to håndklær og en lommebok, hjerte. Sendte meldinger med Guro. Guro er den aller beste jeg har. Hun støtter meg, og hun er der hvis det er noe jeg trenger. Savner henne som vanvittig. Vi har vært ute og spist mat i dag. Jeg spiste kyllingfilet og ris. Hjerte. Elsk hjerte. Men nå må jeg legge meg. Begynner å få vondt i armen. / hodet. Tos. Lørdag 29. desember 2007. Hei, nå er det snart nyttår. Farmor kommer i natt. Akkurat nå sitter jeg på verandaen og skriver og venter på at pappa er ferdig i tusjen. Nå kom han ut, XD. Hvorfor? Hvorfor? Vi har vært på stranda, og jeg og pappa skal snart i bassenget på hotellet. Men jeg får vel skrive mer senere i dag, siden du vet. Jeg vet ikke hva mer som har skjedd. Så snakkes. Og så har jeg skrevet litt senere her. Ja, jeg badet alene, mens pappa tok en lur. Og så fikk jeg, det husker jeg så godt, jeg ble sur for at pappa ikke ville være med å bade. Og så fikk jeg sitte litt på internett. De har en sånn data med internett her nede. Så jeg snakket med Guro og Elise og Tiril. Ja, så dro vi til onkel Frode. Skulle egentlig møte farmor, men hun kommer ikke før klokka 3. Skal få 50 euro av henne. Men jeg er trøtt. Snakkes. Skal få 50 euro av henne. 31. desember 2007. Jo, den turen her så fikk jeg matforgiftning, men det var... ikke på vei til, det var når vi var der. Jeg husker det så godt. Hvis jeg ikke skriver om det her, så skal jeg fortelle om det. 30. desember, søndag 2007. Hei, ja, i morgen er det nyttårsaften. Eller i dag er det egentlig den 1. januar 2008, men skal forklare hvorfor. Den 30. desember var jeg jævlig syk. Ja, her kommer det. Om natta kastet jeg opp, og masse fælt. Og så skalv jeg hele natta. Fikk ikke sove, våkna mange ganger. Fordi, ikke sant, jeg og tante Randi var ute i byen, og så kjøpte jeg meg en is. Og det var sikkert den som forårsakte at jeg kastet opp da, vet du. Har ikke mer å si. Mandag 31. desember. Hei, i dag er det nyttårsaften. Jeg var jo syk, så jeg sto opp 4:30. Så dusjet jeg og tok med kjolen min til farmor. Der skiftet jeg, og så dro alle ut på en fin restaurant og spiste. Jeg spiste ikke da, men jeg drakk en cola. Det var godt. Haha, XD. Så på onsdag reiser vi hjem til Norge. Gru meg. Det var mange fine raketter. Og det var en fin gutt som jeg har sett alle dagene nå, som smilte til meg. Han er så nydelig. Åh. Men nå stikker jeg. Tos. Altså, barn er rare, ass. Hvorfor skriver jeg så rart? Tirsdag 1. januar 2008. Hei, nå er det 1. januar. Første dagen i 2008. I morgen reiser vi. Gruer meg. Men jeg skal kjøre fly. Gøy! Haha, XD. Akkurat nå sitter jeg på benken på doen, fordi pappa skulle sove. Hvorfor sitter jeg på benken inne på doen hvis pappa skal sove? Men pappa sov mye, husker jeg. Så, ja, jeg har kjøpt meg svart neglelakk til meg og Guro, XD. Og så skal jeg kjøpe godis til henne. Nå har jeg pakket klart til i morgen, men må gå og legge meg. Jeg skal opp klokka 08:00. Ha det. Onsdag 2. januar. Hei, i dag kommer jeg til Norge. Veldig kaldt. Uff, ja. Deilig med norske kroner igjen, XD. Gleder meg til jeg får se mamma. Igjen. XD. For de som ikke vet hva XD er, så er det typ denne emojien. På flyet kjøpte jeg meg hodetelefoner, så jeg fikk hørt hva de så på TV-en, XD. Det var en film. En som het Meet the Robinsons, eller noe, XD. Deilig med internett igjen. Woohoo! Haha. Men legg meg nå. Snakkes. XD. Mandag 7. januar. Her har det da gått en uke siden sist. Rip Ayakos. Han er død. Hei. Litt lenge siden jeg har skrevet nå, XD. Men du vet, den syke katten min og Jakos, han er død. Han var syk, så vi måtte avlive han. Jeg gråter faen meg hver dag. Sitter og gråter nå. Faen, vi hadde så mange gode minner. Hatt han siden jeg var 2 år. Kan enda ikke tro han er borte. Kom hjem til mamma, og så spurte jeg hvor er Jakos. Og så så hun trist på meg. Så sa jeg, er han død? Og så nikket hun. Og det var forferdelig. Jeg skal skrive Ripa Jakos på alle sidene jeg skriver i dagboka. Tåre. Her er ringa rundt en tåre. Her er jeg, så står det tåre fra Jakos. Ja, det gikk veldig inn på meg at han døde, faktisk. Torsdag 8. januar 2008. Hei, Guro kom på skolen i dag. Har gledet meg til denne dagen i 8 dager. Har blitt pilot på Nettby. Nettby var en... Hvordan skal man forklare Nettby? Det var en nettside hvor du kunne opprette en profil som en typ Instagram. Bare på nettet, det var ikke en app. Og så kunne du ha profilbildet, og så var det sånn, jo mer aktiv du var, jo mer sånn poeng fikk du øverst, og da alle de forskjellige nye levelene het et eller annet. Og pilot var jeg da denne dagen. Jeg fikk 5- på norsk tentamen. Det har ikke skjedd så mye, bortsett fra at Guro kom. Tos. Mandag 14. januar, her går vi en uke til. Hei, nå har jeg begynt på en ny bok som heter En stjerne faller. Ok, har ikke hent så mye i dag. Torsdag 25. januar, plutselig...
to uker frem. Hei, i dag fikk vi lapp på skolen om sprøyta, BCG. Og det det eneste jeg har skrevet. Det ikke noe mer juicy den her da, ass. Men jeg har jo veldig mange flere dagbøker her da. Men vi kan gå gjennom den her, før vi avslutter videoen. Dette er jo en veldig typisk barnedagbok. Og denne likte jeg godt, og her hadde jeg lås og greier på da. De jeg liker, står det i hjertet her. Terje er søt, Terje er kjekk, Terje er klok, Terje er pen, Terje er liten. Terje har pene øyne. Tom André. Her får alle vite av de som kjente meg da jeg var liten, hvem jeg hadde crush på i klassen. Men det her var de guttene de alle jentene hadde crush på. Tom André. Åja, han er dust. Han er kul av og til. Han er voldsom. Han er morsom. Ok. Martin i Oslo. Ok. Han er sexy. Oi. Han er, han er snill. Han er kul og tøff. Han er morsom. Han er kul. Ja, det skal jeg si deg. Martin i Oslo? Hvem faen er det? Henning! Min ekskjæreste? Jeg var aldri sammen med Henning. Jeg var forelsket i han, men vi var aldri kjærester. Han er, han er søt. Han er kul. Han er sexy. Han er tøff. Han er pen. Han er rampete. Kyss, kyss, kyss. Han er rampete. Men hva slags år er det herfra? At jeg bruker ordet som sexy og liksom... Gaute. Litt søt. Han har morsomt hår, søte øyne, smiler hele tiden. Han er tøff, han er kul. Ja, og her har jeg ikke skrivet noe mer, for dette var jo bare boka om de jeg liker. Skal vi bare kjøre på, fortsette å kjøre litt på, eller? Jeg kan ta det her, for det var ikke så veldig mange sider her. Men her er det 23. desember igjen, altså rundt julaften når jeg får bøker. 2008. Dette er liksom, ja, fortsettelsen på den her, basically da. Min mobil. Her har jeg da tegnet min mobil. Hva? Ja, hva syns dere? Lille julaften, folkens. Her skrev jeg, det også var veldig typisk meg, jeg skrev veldig, veldig fint i starten på ting, sånn skolebøker og dagbøker, og liksom, og så ble skriften min bare styggere og styggere og styggere, fordi jeg ikke gadd allikevel. Lille julaften, folkens, og i morgen er den store dagen alle venter på, nemlig julaften. Mange pakker venter, og sist, men ikke minst, kommer julenissen, som sikkert skal være Ronny. Det er onkelen min. Jeg er på besøk hos Michelle, tante, Ronny og Martin. Michelle er kusina mi. Hun har vært med på kanalen min tidligere og for noen år siden. Vi kom oss ikke ut før sent i dag, fordi Michelle fant ikke nøklene sine. Men vi fikk gå da, siden vi hadde lett så mye. Så vi kjøpte masse sminke. Kjøpte sånn her. Kjøpte masse sminke. Var det her den tiden hvor vi stjal sminke fra kjøpesenteret? Fordi det gjorde vi. Vi har sett Adam og Eva og spist godteri. 24. desember 2008. I dag er det julaften. Jeg og Michelle sto opp 12:30 i dag, oi, så vi fikk ikke med oss Askepott. Rundt 16:00 begynte vi å fikse oss sminke og kjole. Så satt vi oss ned for å spise. Fikk så utrolig mye god mat, og denne julen var det Ronny som var kokken. Hvorfor har jeg streka under sånn? Det var sikkert fordi at jeg ville at dagboka skulle være fin, da. Ribbe, kohlrabistappe, minipølser, medisterkaker og ETC. Så var det Ronny som var julenissen i år. Og han delte ut masse pakker. Vi spiste sjokoladepudding, og etter det kledde vi på oss og gikk ut. 28. desember 2008. I går kom vi til Grimstad, fordi nå er jeg tilbake hos pappa. Tok fly, og det gikk bra. Vi spiste boller og brus, og hadde mamma Mia på full guffe på veien. Vi måtte stoppe på annenhver bensinstasjon for å vaske vinduene. Fordi det var noe feil med noen rør. Dette husker jeg så godt. I dag ble jeg vekt mange ganger av Fredrik, som er søskenbarnet mitt, og en kompis som hamret på lokk. Da skulle vi på tur. Vi grillet og gikk en lang tur på nesten 2,5 kilometer. Men godt for kroppen, det er det. 29. desember 2008. I dag fikk jeg hvor gammel var jeg i 2008? Jeg hadde akkurat blitt 13, tror jeg her. Nei, 14. Og så ble jeg 15 i 2009. I dag fikk jeg faktisk sove så lenge jeg ville. Så vi spiste lunsj når jeg sto opp. Så ble jeg massert av pappa. Jeg har så vondt i den ene skulderen min. Det skulderproblemet har jeg hatt lenge. Vi dro ut og grillet og koste oss. Så satt vi litt på dataen, og så så vi film. Og nå skal vi sove. Så vi har ikke gjort så mye i dag. Men tenkte jeg skulle skrive nyttårsforsetter på neste side. Må prøve å holde det. Nyttårsforsetter 2009. Bli sunnere! Ok, det var det. 30. desember 2008. I dag sto jeg faktisk opp klokka 11. Jeg gikk ned og spiste, så gikk jeg, Fredrik og tante Hilde til byen. Der fant jeg to gensere, og en grå joggebukse. Jeg har en fra før da, men den er brun. Og hårfargingsflekk på. Apropos hårfarge, jeg har farget håret i dag. Mørkebrunt, med lysebrune striper. Det ble faktisk ganske kult. I morgen er det nyttår! Og så har jeg ikke skrevet noe mer. Oi, hatside. Pappa og Ronny. Uff da. Hva faen er det
her? Nei, men jeg tenker at det er det. Vil dere at jeg skal fortsette med dette, så gjerne gi meg beskjed i kommentarfeltet, så fikser vi det. Skriver dere dagbok? Hvis ikke dere gjør det, fordi det er kjempegøy å lese når du blir eldre. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hejdå!